God morgen. Ny dag og nye muligheter. Det fredag, og vi på vei inn til Bodø. Vi har en nok så fin utsikt her akkurat nå, for vi sitter og ser rett ut på Saltdalsfjorden. Vi kjører nå fra Rognan og har en 7-8 mil igjen inn til Norsk Luftfartsmuseum, som vi skal besøke i dag. Været 21 grader faktisk allerede nå klokka 10:30, så det har vært en lun og fin morgen. Jeg har bodd på Rognan fjordcamp i natt, og der var en rolig, stille og rolig campingplass, men det var veldig mange gjester der, så den var tydelig et godt renommé. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Norsk Luftfartsmuseum har 3 avdelinger. Luftforsvarsmuseet har en samling på 25 militære fly og flymodeller, mens den sivile utstillingen viser hvordan luftfarten i Norge har vokst fram. I tillegg så har Avinor en egen avdeling med kjøretøy som brukes på en flyplass. Og så har de fått flyttet det gamle kontrolltårnet fra flyplassen i Namsos til museet i Bodø. Det er nesten sånn at det begynner å rumle litt i magen når man ser Twin Otteren fra Widerøe. For det var ikke hver gang at man var helt i toppform når man gikk ut av kråka etter endt reise. Vi har nå kommet til Bø i Steigen. Her er jo en liten bobilplass, med plass for en 15-20 bobiler. Og med utsikt rett til Lofoten og Hamarøya, den retningen bak oss der. Så det her er liggende til å bli en fantastisk lørdagskveld, altså. Like i nærheten av campingen så ligger et av Europas største kystfort. Det her er batteri Dietl. Det her er rett og slett et fort som er bygd av tyskerne i 1942. I løpet av krigen så ble det bygd 3 kanonstillinger her på fortet. Det ble kun prøveskutt med de her kanonene her, for de kom aldri i noen som er slags form for strid. Det var de kanskje litt for kjent blant de allierte, så de ville aldri utfordre skjebnen. Hver kanon veide 150 tonn, og de hadde en diameter på 40 centimeter. Løpet på kanonen var faktisk 20 meter langt, og for hver gang de prøveskaut, så føk det 400 gram med stål ut gjennom røret. Formålet med å bygge i Bø
her i Steigen, det var å kunne beskytte Vestfjorden og delvis Ofotfjorden mot angrep fra utenfra. For de ville nemlig beskytte jernmalmtransporten som gikk fra Narvik og ned til Tyskland. For den var gull verdt for tyskerne, med hensyn på at da kunne de lage våpen. En av bunkerne er innredet med utstillinger, dokumentarstoff og gjenstander, og Nordlandsmuseet har guidet omvisning i sommersesongen. Nå står vi utenfor Hamsunsenteret. Vi har tatt av E6, og det var ca. halvannen mil å kjøre hit, så er vi her. Knut Hamsun er jo en forfatter som blant annet har fått Nobelprisen i litteratur. Han har skrevet Pan, Sult og Markens grøde. Og så ble han dømt for landssvik etter 2. verdenskrig. Det er vel det vi kan si om han. Så langt så får vi gå inn og se at vi får noe mer interessant informasjon om en av de største forfatterne i Norge. Det er Knut Hamsun sitt barndomshjem, som ligger midt på Hamarøya i Nordland. Og stedet her heter jo faktisk for Hamsun. Når Hamsun var 3 år gammel, så flyttet familien fra Lom og opp hit til Hamarøya. Bobilparkeringen i Narvik ligger så å si midt i sentrum. Og dersom du er litt over gjennomsnittet interessert i trainspotting, så er det her en ideell plass å stå. Nordstjernen bobilcamp ligger like utenfor Stokmarknes sentrum.
Dette egentlig en skjult perle med asfalterte biloppstillingsplasser og kunstgress ved siden av. Den har alt av fasiliteter, også vaskemaskin og tørketrommel, noe som vi valgte å benytte oss av. Hurtigrutemuseet i Stokmarknes så absolutt verdt et besøk. Her ligger hurtigruteskipet MS Finnmarken, som seilte på norskekysten for Vesterålens Stamskipsselskap mellom 1956 og 1993. Ja, nå vi ferdig med Hurtigrutemuseet, Ja, og nå vi på vei til Nyksund. Den liten fiskelandsbyen sagt, helt nordvest her i Vesterålen. Det 8 mil å kjøre. smal vei. Smal vei, grusvei, Ja, det siste mila, og delvis litt bratt frem. Der en liten bobilplass. Vi håper at vi kommer i rett tid, så vi får plass der. ja. For det har vært spennende å være der i kveld. For Ja. der det utsikt direkte mot midnattssola. Oi. Og det faktisk siste dagen i dag med midnattssol på Nyksund. Ja. Det må vi prøve å få til. Gleder meg. Ja. Ja. Skal vi ta oss og kjøre over brua her i Stokmarknes nå først nå, så får vi se hva vi ender opp med videre. Vi skal via Sortland nå, og Myre. I don't share the way I feel because you're fragile and it's really not worth my time. I bet we could get along if you would just admit you're wrong, but you're not that kind. Why don't we abandon ship? I'm tired and I'm over this. I can say I tried. I'm better off on my own, trying to be grown, not worth my time. Why don't we abandon ship? Fiskeværet Nyksund ble helt fraflyttet på 70-tallet etter at de siste fastboende fikk fraflyttingstilskudd mot at de hverken flyttet tilbake eller vedlikeholdt husene sine de neste 30 årene. Dermed så gikk folketallet ned fra ca. 120 i år 1900 til 0 80 år senere. På 90-tallet kom det imidlertid noen tyske studenter og bosatte seg hen. Etter hvert ble stedet populært for tilreisende kunstnere og turister. I dag har Nyksund rundt 30 fastboende, og flere av de gamle bryggene har fått nytt liv.
neste episode av Ekspedisjon Nord-Norge så drar vi til Finnmark. Der besøker vi blant annet Alta, Gamvik og Vardø. Heng med, så får du se hva som skjer